helt i front av det venstre spøkelse. Så nært at du tråkker på skotuppen hennes. Så kan du begynne å diskutere hunden med figuranten, og figuranten kan svare. Så legg inn navn på hunden. Ja, hva synes du om Silka da? Ja, Silka kjempefin. Den står midt opp på ryggen, den. Rop på henne. Nei, jeg skal den ikke. Rop på henne, Karoline. Rop mer. Se her. Skynd deg. Rop. Silka, kom. Her er det. Hei. Hei, Silka. Hei. Ja. Da tar du av ta hetta. Og overdelen. Nei, ja. Ja. Og så kan figuranten loppe litt på hunden den og tenke. Ja, bra! Du kan gå bort og gjøre det samme som den andre. Ta hetta, så kan figuranten rekke frem. Ikke ta deg noe klær nå, står helt rolig. Så vi er ferdig. Lokker på henne, Matte. Lokker på Lopa. Rekk frem hånda, sånn ja. Sånn, ja, bra! Sånn er det. Vi må se her at vi får gå over dit igjen, så vi tar litt bedre kontakt. Ja, du kan gå bort til den andre og ta litt bedre kontakt med den. Så pratar ni glatt og trivligt med hverandre, så. Og lokker på. Lokk på hunden, figuranten. Vær litt. Strekk fram hånda di. Vi plockar bort ta bort och ta av överdelen också på den. Inte på den bortersta, du ska helt roligt till vi är färdiga. Sån ja. Sån. Bara vara lite frampå så inviterar henne till dig. Bra. Sån ja, bra. Sån är det. Ja. Ja, det är liksom du var lite för stilt till. Men då kan de andra också få klä sig. Bort. Så det. Her kan du få ta deg resten av. Bort. Her er det så merkelig, sier jeg. Så gjerne du som er inn i. Så det er sett på noen, så vi kan sende flokken videre.